Egne regler for kvadratrot. Kvadratrot, det er viktig, derfor så må vi ha regneregler. Regneregler må vi ha for å løse ligninger som har kvadratrøtter i seg. Så la oss se på en læresetning for regneregler for kvadratrøtter. Om vi tar kvadratrota av a i andre, så blir det a. Og om vi tar kvadratrota av a og deretter opphøyd i andre, så blir det også a. Vi legger her merke til at kvadratrot og opphøyd i andre er inverse operasjoner, altså de utligner hverandre. Så det betyr at hvis vi da i det første tilfellet tar først kvadratrota og deretter opphøyd i andre, så ser vi at det utligner hverandre. Og om vi endrer på rekkefølgen sånn som i den øverste brune boksen, så blir det det samme. Altså, konklusjonen er kvadratrot og opphøyd i andre er inverse operasjoner, og de utligner hverandre. La oss se noen eksempel. Kvadratrota av 5 i andre er 5. Kvadratrota av 5 opphøyd i andre, for her ser vi at 2-tallet står utenfor kvadratrota, og det er hele kvadratrota som skal opphøydes i andre. Det blir også 5. Så igjen er konklusjonen, kvadratrota og opphøyd i andre inverse operasjoner, de utligner hverandre, uansett om de gjør det ene eller det andre først. Så en ny læresetning om regneregler. Kvadratrota av et produkt, altså a ganger b, er lik kvadratrota av a ganger kvadratrota av b. Om vi tar kvadratrota av en brøk, altså kvadratrota av a delt på b, så er det kvadratrota av a delt på kvadratrota av b. Altså vi kan ta det hvert enkelt ledd. Så hvis vi ser på den første, så er det veldig analog, altså veldig likt til den regneregelen vi hadde tidligere for potenser. Så hvis vi nå sammenligner den øverste brune boksen med de potensreglene som står der, så ser vi at disse to er veldig like, de er veldig analog. Tilsvarende har vi for potensreglene for en brøk, som er veldig lik, veldig analog med de regnereglene vi har for kvadratrøtter. Så med andre ord, det her er regnereglene for potenser, og det her er regnereglene for kvadratrøtter. Så derfor så vil jeg faktisk si, kan vi det ene, så kan vi også det andre. Så her ser vi igjen da at kvadratrøtter og for eksempel potens opphøyd i andre er helt tilsvarende regneregler. En liten kommentar. Kvadratrot av a pluss b er ikke lik kvadratrot av ene pluss a kvadratrot av andre. Det er feil. Det er mange som gjør den feilen. Så ikke gjør det, folkens. Det er bare produktet av det. Produkt av to tall der vi kan ta kvadratrot av den ene ganger kvadratrot av den andre. Tilsvarende. For en differens. Folk tror at det er en differens sånn som dette. Det er feil, og det er feil. Det er ikke riktig. Så ikke gjør disse feilene der, folkens. Det er altså produktet av to tall som vi kan ta, der vi kan ta kvadratrot av den ene og gange kvadratrot av den andre. Så la oss ta noen eksempel. Vi skal her forenkle uttrykken så mye som mulig, og da har vi kvadratrot av et produkt. Som sagt, fordi at vi har kvadratrot av et produkt, så kan vi ta kvadratrot av den ene, kvadratrot av 9, multiplisert med kvadratrot av den andre, 16. Og det blir 3 ganger 4, som er 12. Tilsvarende kan vi nå få en brøk. Det går også, da kan vi ta kvadratrot av den ene og den andre. Altså den ene blir da kvadratrot av 9, og den andre blir kvadratrot av 16. I teller og nevner henholdsvis. Og da blir det 3 fjerdedeler. Så kvadratrot av 8, den er litt vanskelig. Prøv nå å sette videoen på pause og se om du greier å løse den selv. Og så tar du pleie etterpå og se om du fikk riktig. Oppgaven består i å forenkle uttrykket så mye som mulig. Så jeg vil ha skrevet da 8 som 4 ganger 2. Men da bruker vi regnereglene og sier at det er det samme som kvadratrot av 4 ganger kvadratrot av 2. For da tar du bare 1 og 1, siden det er et produkt. Og da vet vi at kvadratrot av 4 er 2. Og vi får 2 ganger rot av 2. Flere eksempel. Forenkle uttrykket så mye som mulig.
og fjern kvadratrot av nevneren ved å utvide brøken. Ok. Nå har vi 3 delt på kvadratrot av 2. Vi skal nå utvide brøken, så det jeg gjør nå er jeg tar og ganger med kvadratrot av 2 oppe og nede. Fordi da ser jeg at da får jeg kvadratrot av 2 nede, for det at kvadratrot av 2 ganger kvadratrot av 2 er bare 2. Og da er vi ferdige med denne oppgaven her, faktisk. Så kort var den her, men vi har nå utvidet brøken samt brukt regnereglene. Nytt eksempel. Igjen skal vi ha samme oppgave, forenkle så mye som mulig, og fjerne kvadratmeteren i nevneren ved å utvide brøken for denne. Og da er spørsmålet, hva skal vi da utvide med? Det er ofte det vanskelige, og det er litt erfaringsbasert. Det jeg ville gjort her er å ganga med kvadratrot av 3 minus kvadratrot av 2 oppe og nede, altså det røde. Fordi da ser vi at vi har pluss her og minus der. Og da håper jeg at det skal ringe i bjelle med dere. Og det er derfor jeg vil at dere skal ha kvadratsetningene, og i dette tilfellet konjugatsetningene i hodet, for dere skal gjenkjenne. Dere skal gjenkjenne det, og da ser vi her nå at dette blir dette uttrykket fordi. Dette her er kvadratsetninga, som blir da bare 3 minus 2. Og hvis du lurer på det, så kan dere gjerne spørre, men dette er kvadratsetninga, konjugatsetninga, som vi har lært om tidligere. Og så ser vi da at dette blir kvadratrot av 6 minus 2. Jo, hvorfor blir det det? Jo, fordi at det der blir kvadratrot av 6, altså kvadratrot av 2 ganger kvadratrot av 3 blir kvadratrot av 6, og kvadratrot av 2 ganger kvadratrot av 2 er 2. I tillegg så er jo nevneren der, 3 minus 2, det er bare 1, så det trenger vi ikke å dele på 1. Og da er vi faktisk ferdig. Så et eksempel til, for dette er viktig. Forenkle uttrykkene så mye som mulig igjen, og fjern kvadratrøten ved å utvide brøkken. Og der ser du at nå har vi minus der i stedet for pluss, ned i nevneren. Og da har jeg vil ha ganga med det motsatte fortegnet, altså 2 pluss kvadratrot av 3, oppe og nede. For nå har vi ganga oppe og nede med det samme tallet i brøk, og det er lov. Det kan du si er det samme som ganger med ned ned, for du har ganga med det samme tallet oppe og nede. Så ser vi igjen da at det er dette jeg har ganga med, 2 pluss kvadratrot av 3, og så ser vi at vi har pluss og minus der, eller slikt. Igjen bruker vi konjugatsetninga og får dette. Fordi konjugatsetninga sier at dette blir 4 minus 3. Og ellers da i telleren så kan vi ikke gjøre noe ytterligere forenklinger. Og da er vi faktisk ferdig, for 4 minus 3 er jo bare 1, og dele på 1 det kan vi da bare droppe. Og da står vi igjen med 2 pluss kvadratrot av 3, og vi er ferdig. Konklusjon. Regnereglene for å løse ligninger med kvadratrøter er viktige. Vi trenger dem for å løse den type ligninger. Regnereglene er kvadratrot av a i andre lik a, og bytte om rekkefølgen på operasjonene. Vi har også kvadratrot av et produkt vi har en regneregel for, og kvadratrot av en brøk. Så har vi altså kvadratrota og potens, for eksempel da x og andre, har helt tilsvarende regneregler, så kan vi det ene, så kan vi det andre. Kvadratrota og potensa oppe i det andre er inverse operasjoner, de utligner hverandre, har vi sett. Så det er disse der ser vi at vi kommer da like langt, for kvadratrota av a i andre er like a, så de utligner hverandre, vi står igjen bare med a selv. Og tilsvarende for den andre.